Nå er det et stort utvalg av veldig mange valgmuligheter på hvitevarer. En av de er den her fra NEF, som heter Slide & Hide. Det er sånn at du åpner døren, slides den inn under ovnen, sånn at du har god tilgang til stekerom og stekebrettet. Kan du skyve ting ut og inn. Den vi står ved her har også en dampfunksjon og mange andre grill- og bakefunksjoner. Det er veldig mange produkter som har i dag, sånne kombiprodukter som vi kaller det. Så når man er ferdig med å betjene den, så kan man lett slide den igjen. Og så er det jo kaffemaskiner. Utrolig mange nå som ønsker seg en kaffemaskin i kjøkkenet. Dette er også NEF sin kaffemaskin. Den åpner du enkelt. Her har du beholder som kan stå i kjøleskapet som er til melk. Her har du til kaffebønner. Et super, super deilig produkt å ha i kjøkkenet sitt.